Hvorfor kaller man sjakk for en sport? Når jeg tenker på sport, så tenker jeg på kroppsbevegelse og styrke og presisjon og hurtighet. Men å kalle noe for sport som kanskje ikke er sport, det får meg til å tenke på dagens testbil. Hvis noe først skal hete sport, så må det tas på alvor, mener jeg. I hvert fall i bilverden. Da skal bilen ha mer krefter under panser og stivere understell og kvikkere styrerespons. Og da gjelder det å ha på riktig kjøreantrekk, i hvert fall når det står Pro på siden av bilen. Dette er en biltest fra Norsk Elbilforening, og denne bilen her er en Volkswagen ID3 Sport. La oss se om den fortjener sportnavnet og Pro-merket på siden. Nei, vi må nok roe oss ned litt. En Porsche Taycan GTS er den ikke. Denne ID3 Sport har den største batteripakke på 58 kWh. Den leverer 204 hester, 0-100 på 7,3 sekunder og 310 Nm. Så den er jo grei sprek, men den drar neppe skinnet av pølse, for å si sånn. Men bare fordi tallene på papiret ikke er så imponerende i seg selv, betyr det ikke nødvendigvis at denne bilen her er kjedelig å kjøre. Hvis du husker den legendariske Volkswagen Golf GTI fra 1976, så hadde den heller ikke spesielt mye krefter under panseret, men den var jo lett, hadde utrolig morsomme kjøreegenskaper og ble rett og slett gudfaren til små, kompakte, praktiske, raske sportsbiler. Dessverre kan ikke jeg si det samme om denne ID3 Sport. Jeg tror neppe at den her er den kraftigste utgaven av ID3 som vi kommer til å se. Chassisen er jo kjempebra og stiv, og jeg tror den klarer å takle mye mer hestekreft enn den her har. Så bare vent litt, jeg tipper den kommer mye heftigere utgaver av ID3 enn denne her. Men likevel så hadde jeg virkelig håpet at denne her var en litt sånn rimelig og folkelig sportsbil, som man kunne ha det gøy, men likevel uten å tømme bankkontoen. Dessverre er den ikke helt slik. Styrefølelsen, den er helt ok, liksom. Litt nummen rattfølelse, kjennes nesten som det er litt død gang i midten. Og så får du rett og slett litt lite feedback fra det som skjer på bakken i forhold til dekkgrep og sånn. Understellet, den er også litt vel myk for min smak, satt opp veldig tydelig med komfort i fokus. Det hjelper å sette bilen i sport. Det skjer ikke noe med understellet, men da får du litt hardere styring og litt kvikkere gassrespons. Jeg føler egentlig at sportmodus er litt for snill. Det skulle egentlig vært en sport pluss. Også vanlig sportmodus sånn som det er i den bilen her, den kunne fint ha vært komfort. Men der Volkswagen ID3 Sport henter seg inn litt, det er at bilen er en bakhjulstrekker. Veldig mye av vekten ligger lavt i bilen, og så er det et 50-50 vektfordeling. Og det betyr at den har vanvittig bra balanse gjennom svingete veier. Så det gjelder når du kommer inn mot en sving, vær litt tålmodig, brems tidlig nok. Bilen har en vekt på 1700 kilo, så det er litt vekt å stoppe. Men når du først har grep på forhjulene, så er det bare å mate på gjennom svingen, og så kjenner man litt at bakenden har lyst til å komme ut og leke. Dessverre har Volkswagen blitt litt fornuftig med all den. Muligheten til å skru av ESP-en helt finnes ikke. Dessuten så er det ikke nok krefter i den bilen her til å drifte gjennom en sving uansett, med mindre du er på en isbane. I denne videoen så har vi dessverre ikke rukket å kjøre en vanlig testrute som vi pleier for å måle forbruk, men vi har kjørt Cupra Born, som er så å si den samme bil. Så hvis du er nysgjerrig på omtrent hvordan den bilen ligger på forbruk, så kan du se den testen enten på elbil.no eller ved å klikke her. Jeg sitter veldig godt i den bilen her. Veldig nøytral og sentrert sittestilling. God sidestøtte i setene. Akkurat passe blanding av sånn hard og myk. Og så er det litt sånn lårstøtte her nede. Det som ikke er så bra i den bilen her, er at jeg føler at jeg sitter rett og slett litt for høyt. Jeg er 1,88 høy, og føler at toppen av vindusrutet kommer litt mye i synsfeltet. Jeg skulle gjerne sittet 2-3 cm lavere. Volkswagen ID3 er fortsatt en knallbra elbil, og jeg er ikke i tvil. Hvis jeg skulle kjøpe en ID3, så ville jeg absolutt kjøpt en med størst batteripakke. Denne bilen her koster 385 600 kroner.
med alt av utstyr. Da får du blant annet 20-tommers felger. Men helt personlig synes jeg den her blir kraftig slått av Cupra Born. Den ser rett og slett mye tøffere ut, og er akkurat den samme bilen. Så dessverre for meg så er ID3 Sport litt for mye sjakk og litt lite sport. Kjørehansker trenger man i hvert fall ikke. Og kjøresko, her har jeg et par som er mye mer passende.